Mitt navn Elin Persson, og jeg skal holde workshop på Nordklang sommeren 2019 i Helsingborg, og min workshop heter Opera. Jeg har bakgrunn som med sang og piano og kordireksjon gjennom veldig mange år, utdannet i Oslo. Og jeg har de siste nesten 20 år jobbet som kormester ved Operaen i Kristiansund, som er Norges eldste operahus og også det nest største. I opera-workshoppen så skal vi konsentrere oss om operaperler fra både det tyske og det italienske repertoaret. Noe kjent og noe som ikke er fullt så kjent, men som er vakkert så vakkert og handler om hele livets fasetter. Fra død og sorg og til lystig kjærlighet og et lite skål innimellom. Til workshoppen så trenger man ikke ha forberedt seg veldig, men det er fint om alle har lest igjennom notene de har fått tilsendt og gjerne lyttet på lydfilene, men vi skal gjøre et repertoar som er overkommelig, og det krever ingen spesielle forkunnskaper, bare at man er nysgjerrig på å synge opera og har lyst til å leke med de store linjene og de store følelsene som opera tross alt handler om hele tiden. Jeg gleder meg veldig til å jobbe sammen med en gjeng med flotte sangere fra hele Norden i dette prosjektet. Vi hadde en vellykket tilsvarende workshop i Åbo i 2016, så jeg håper jo at noen kommer derifra, og selvfølgelig at det kommer en god del nye sangere som er nysgjerrig på opera, har lyst til å lære litt om både operateknikk, operasang og operarepertoar. Hjertelig velkommen til Opera!